Dette er Klanens webradio. La... Welcome to the show. Velkommen. Hei og velkommen til sending på Klanens webradio. Det Vålerenga mot Storhamar I dag. Vi venter på at spillerne skal gå på isen. Vi skal ta en liten titt på rekkene og begynner med bortelaget. De har en første rekke med Robert Hestmann I mål, Lars Løkken Østlig og og Alexander Reichenberg løperne I det vi ser at Vålerenga har kommet på isen. Så kan vi også ta Vålerengas rekker for dem litt morsomme I dag. Første rekke da, Jørgen Moflag Bård. Det skyldes at Steffen Søberg opptatt med landslagsspill. Så det Anders Theodor Bråvold og Tim Mørk som bekkparet. Og så da Vår nye spiller fra MS som spurte om Espen, Rasmus Alhold. Sammen med Tobias Lindstrøm, så Collins Babar Olsen som satt I den I den første rekka. Det jo helt klart Martin Laumann Ylven sin plass, men han skadet, men skulle uansett ha vært på landslaget. Han ikke så veldig skadet, han med på treningene, men vil ikke spille. Andre rekka, Erlend Sveum. 88 guss vår råpner I dag. Så det Brede Frettem Kisar og Marius Johansen som bekkparet. Espen Fane Salo, Fredrik Kisar og Mathias Trygg. Danner løperekka. Tredje rekka vår da. Det Henrik Nordin og Andreas Åne Østne Øksnes på bekken. Thomas Olsen, Philip Gunnarsson og Jonas Oppøyen på løperplass. Og så da. I fjerde rekke av mine damer og herrer, Morten Ask vurderer å ta en sesong til. Talak Lyngseth bekkparet vårt. Jonas Hansen, Magnus Alrek Fischer og Rasmus Juel. Og da det lag. Det en del mer vi... skal gjøre her, men det bare noen sekunder til kampstart, så vi kan jo ta opp og se på hvordan dette skal bli.
kan jo nevne at det Storhamar den første treningskamp for sesongen. Det vanskelig å vite hva disse gutta har drivet med I sesongoppkjøringen og hva de kommer til bords med. Vi var jo gjennom en kamp på tirsdag mot Frisk Asker som ikke gikk så veldig bra for vår del. Men nå det jo tross alt treningskamper og vi prøver ut en del konstellasjoner og her for å lære og trene. Så vi legger ikke alt for mye I treningskampene, men med Storhamar på andre siden så blir det jo litt ekstra uansett. Ja, det var jo veldig bra besøkt her forrige gang. 742 tilskuere telte vi da. Det ser ikke så fullt ut her foreløpig, men det på denne siden I hvert fall, men det ganske mange også på Storhamar siden denne gang, så det kan fort hente her 742 her I dag også. Ja. Nå vi klar til å droppe puck. Jeg vet faktisk ikke hvem dommerjævlene I dag. Det egentlig ikke så interessant heller. Nei, det trening for dem. Nå vi I gang. Spabar Olsen, Alholm til Lindstrøm. Da det skudd og utenfor fra Mørk. Kommer ikke ut med pøkken nær Vålinga. For Storhamar. Kommet seg ut, Joakim Jensen vel, som spiller den ned I vår zone. Bra takling av Bråvold. Så går den forbi Salo. Salo igjen da. Vi har på Salo, Mathias Trygg og Fredrik Kjesar. Brede Kjesar og... Marius Johansen bekkene. Bra jobb av Fred Kjesar. Så det Mathias Trygg som hindrer at Storhamar får avsluttet på Moflag. Ellers det moro å annonsere seg at Storhamar-supporterne går ut som det skal være en helt ordinær get-kamp, og det, vi tar det til etterretning. Ja. Thomas Olsson da. Vår trekk tredje rekke med Olsen Oppøyen og Gnarsson. Så det Morten Ask tilbake på is. Samtale av Klingseth. Opp igjen. Klarer ikke å få avsluttet. Jonas Knudsen nå. Her midt I et rekkebytte. Jonas Knudsen. Oi. Så det blokkert. Litt Bambi på isen blir jo I sånne oppkjøringskamper. Icing. Inne med Jul, Fischer og Knudsen nå.
Vi har Mørk og Brovold på bekkene. Så vi inne med første rekka. Går ikke Strøm den videre til Alehorn. Mørk roer ned. Skal vi justere lyden litt? Fredrik Cesar. Ser altså Hamar Arbeiderblad her og streamer i dag. Ser ikke ut som de har noe klokke. Hvor gikk Mørk den fram? Stoppa vel I... Ja. Så har de gjort sånn igjen, ja. Det var Mikkel Søgaard som den stoppet I. Frekk passen der. Det Reichenberg som var igjennom. Det litt sånn uvant da, det Vålinga har ikke helt tjent på arrangementene sine I dag. Det ikke noe skuddstatistikk, og storskjermen funker ikke. Og Vi snakker august, og folk på ferie, så det får gå. Ja, men de tekniske arrangør av OL-kvalifiseringen som kommer nå snart. Ja. Da må alt gå på skinner. Kommer Joakim Jensen for Stramar. Helt går det ikke å kjenne, så det vel egentlig bare å trekke litt ut på skulderen og peke rundt seg I hallen, så skjønner folk at man skal ikke legge helt alt for høyt på Jordal Amfi når det gjelder teknisk gjennomføring. Nei. Skudd langt utenfor. Vet ikke hvem han med nummer 27 her.
faktisk. På Storhamar. Ja. Han tok på lista vår. Ikke hadde navn på drakta selv. Oppi. Ask. Dårlig passning av Morten Ask. Lyngseth. Oppøyen. Storhamar aggressive nå. Klarer å bryte det spillet vårt, så ikke vi klar for... Satt passningene, det... Ja, så holder Oppøyen den inne. Nå da, kan vi få et etablert angrep? Nei. Ligger den ned i det området hvor Filip Gunnarsson var på vei vekk fra. Fischer. Blir vi stoppet på vei inn igjen. Så kriger Hjul bra. Jon Knutsen overtar. Bråvold som fyrer. Får ingen styring denne pøkken. Da kommer Larivé. Og... Gran var det vel? Som har nummer 29. Mørk roer ned. Åh, det skummelt mørk. Det en ordentlig miss. Reichenberg som plukker puck. De La Rosse syter. Mørk som fikk spolert hele fjordsesongen av et stygt anbrudd. Fikk vært med litt rann på slutten av sesongen og fikk noen verdifulle kamper der. Det var jo meningen at Mørk skulle spille seg rutinert i fjordsesongen, men det gikk fløyten. Ja, så er det et skudd fra De La Rosse som Oflag ikke har noe som helst problem med. Men vi må slå Arsting. Det gode gamle Storhamar-trikset Arsting der, altså. Pøkken. Så kan de sette fart. Kolder som har Brålsen, og det skal være 2 minutter på Emil Serras. Skal Vålerenga spille powerplay. Beklager at vi ikke har noen nedtelling på powerplay vårt. Det i utgangspunktet en fotballklokke vi benytter oss av, så det litt om hjemmekka. Så får Storhamar slått pucken ut. Det 1.15 igjen av utvisningen. Oppøyen får den frakta pucken fint inn. Thomas Olsen! Ja, det jo kjempepent. Så det en ny utvisning, og da bare gir vi fra oss pucken. Det var...
88 Mikkel Søgaard som fikk 2 minutter. Noterer seg for sesongens første spring. Ja. Må innrømme at jeg faktisk ikke... Nei, jeg fikk ikke med meg hvem det var, ærlig. Det skulle ta det. Ja, vi har I hvert fall fått powerplay da I 1.41. Filip Gunnarsson. Salo. Der Storhamar fullt anfullt alle. Fra oss pucken litt skummelt på blålinja. Bra redning I første gang av Mofag. Redder også den andre. Fischer. Som forsøker. Brede tar ikke Gran. Så det oppe igjen som kipper med Gulliksen. På skøyta til Gunnarsson. Hadde vi ikke fått det målet godkjent. Ja, så glepper det på rålinja da for Anders Øksnes. Relativt aktiv skøyte.
Og egentlig var lite stopp I spillet denne perioden. Ja. Det går så sakte på skøytene at det rekker ikke å ødelegge. To lag som var tungt trent. Og det sånn det skal være. Det ikke noe det gjelder. Det jo Storhamar møter I seriepremieren borte. Det 11. August? Nei, 11. September. Det det vel, ja. Ja. Det der det teller. Møtte den borte I seriepremieren I fjor også. Vant 2-0. Ja, og da ble vi jo snitt for 1-0-målet. Ja. På en måte som dommeren selv etterkant erklærte som hjerneblødning fra hans side. Ja, det lov å legge seg flatt når du gjør feil. Ja, det var jo... Jeg husker ikke situasjonen, men det helt sikker på at du gjør det. Ja, det var jo en... Puck som spilles I skøyta til dommeren, og så til Lindstrøm. Åh, så vi alene med keeper. Mathis Stryg. I stolpen! Åh, det fint tett av Salo også. Storhamar forsvarer helt på bærtur. Ja, nesten så vi må kreditere poeng på Espen Fanøy Salo for den passningen. Rasmus Hjul, som litt I rinna. Men det noen nye regler på dropp I år, Rune? Ikke som jeg kjenner til. Du jo faktisk på om offensivt lag ikke trenger å være klare før droppen går. Men du har fått med deg de nye poppreglene. 3-3. Sånn sett har det vært jævla moro med uavgjort her I dag og fått, jeg vet ikke om de har... Ja, og du tenker... Golden goal. Golden goal, ja. Golden goal. Ja. Ja, da blir det mye åpent. To minutter I... Undertal nå. Dette noe vi ikke liker. Det skal også trenes på. Undertal må trenes på, ja. Fikk for hekking da. Hjul. Vi har bra han. Det godt å se tryggene I forhold til at vi... Altså bare har en keeper. Vi får slått den ut. De lar oss med pucken. 80 sekunder igjen I undertall. Godt jobba oppe igjen. Så det Langdalen som toucher den, så det ikke blir en icing. Åh, så det oppen. Setter den over. De lar oss holde pucken inne. Greier vi å slå ut den. Det veldig, veldig, veldig godt gjort av Henrik Nordin.
Og så det vi som ryker på 45 sekunder I spill 5 mot 5 mot 3 eller 3 mot 5 nå. Tallag Lyngset som går og setter seg. Hvordan får trippen nå? Da får vi testa motlag. Det foreser så klart at det store man klarer å treffe mål. Ja, 17 sekunder igjen. Styr vi fort på en mann. Og så den ut da. Ja da! Setter den over. Der har vi en mann til på isen. Det 5-4. Da igjen 1 minutt og 7 sekunder av utvisningen til Tallak. Ja, fortjent til Moflag. Lindstrøm inne for å vinne den droppen da. Ja, så innre vi igjen, og... Da går vi til pause med 40 sekunder igjen på utvisningen til Tallag. Vi starter I undertall I periode 2. Veldig, veldig bra av Vålerenga. Vinner perioden 1-0 altså, etter å ha skåret I 5 mot 3. Gunnarsson. Ja, for det. Det var Philip Gunnarsson, ja. Assistert av 28 Henrik Nordin, så har han fått sitt første poeng I Vålerenga-trøya. Vi kan vel egentlig ta en liten pause. Ja, for all del kaffetørst der, det går fint. Da spiller vi litt musikk, og så vi tilbake før du aner. Sentrum som om to styr Boka om slo av fortellingen om to byer Som historie til hovedstaden var Charles Dickens Hvis du lurer på hvem jeg rapper, da klart hvilken Jeg fra Oslo Øst, det har du kanskje skjønt Det mitt univers, pass oransje og grønt Grønlands leire hovedgata I byen min Jeg en gule dør som nettopp flyttet lengre inn Vi leker ikke Queensbridge eller South Bronx Men vi mer enn et par på katter iblant oss Selv I en drog I by som Oslo skjer det mye fucka Grønland
bli gentrifiert som Grünerløkka. Og de som bodde der nettopp ble presset lengre ut. Og bytte Aker ut mot Ahus, det var sykehus. Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Nilsen. Rudolf, Lillebjørn, Joachim, Velvik. Ah, skal du høre byen på stien? Du finner meg mua nede i øya bak I bussen min. Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Halva. Gamle by, Grorud, Aker, Halva. De hører på meg overalt Hold jeg til Haugestua Hele byen kan til kant Jeg så Oslo kan kalle meg for Nisse Så la meg sende ut en hilsen Du finner meg på linje 2 mot Ellingsru Går av på Furus senter hvor gutta henger ut Jeg med folk som alltid gjør noe hardt Hull på fære Møt meg på tøyenbadet Sover natt med hull I gjerne Det sjelden noe lenge vekk en telefon Det alltid noen som kjenner noen som kjenner noen Av alle storbyer I verden nok Oslo minst Det her jeg føler meg hjemme, det her byen min Gutta mine fra overalt I hele kjappa Fra guttemann på disse veiene og nå blir pappa Oslo blandet alle typer folk som lever her Og nettopp denne blandingen gjør byen min til den her Befinner meg I torgata på nattens tid Jeg loker rundt I gamle byen I hatten Jeg fant prinsessen min blant Haugestua Spukker vi ikke flytte her Selv om den tilbyr meg halve konger Yeah, så kan du høre byen puste Du finner meg med lua nede I øya bak I bussen din Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Halvar Sinsen, Disen, Ampen, Gransan Og de hører på meg overalt Mortensrud, Ammerud, hele byen Kant I kant Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Nilsen Så la meg sende ut en hissen 2001 at over Oslo Øst Så mange stemmer som til sammen blir til Oslos røst Som om historien den ble fortalt av Sherisa Den om skittringer og meldte mot mer enn mange Og alle vet hvor jeg hjertet mitt De sier ingen kjærlighet skjer helt smertefritt De sier byen har et hjerte som kaldt som is At allting kan skaffes for den rette pris Hvem tenker på diggerne her og deres død? De som snakker til seg selv I byen flere enn før At det perfekt her I byen har vel ingen sagt Og det klart at det kan blåse kaldt en vinternatt Tøyen har vært tøyen like I 100 år Det ikke snakk om farge, men noe fattig om å leve på Fra de ble sett fra nummer 13 bort til nummer 19 Har dette vært det vi som deler seg alt på min Så kan du høre byen puste inn Du finner meg med lua nede I øya bak I bussen din Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Halvar Lumpa, Baron, Becks, Gamla Og de hører på meg overalt En søte Ellingsru Hele byen katt I kant Jeg så Oslo, du kan kalle meg for Nilsen Så la meg snu ut en hilsen Så kan du høre byen puste ut Her en hilsen fra Oslo gutt Så kan du høre byen puste ut Her en hilsen fra en norsk gutt Telefon
For alltid bli, for dette her lager.
sola skinner, regnet strid. Vi gikk opp, nei vi forblir. Og se på flagget veier der I vinden. Vi roper ut og tar et tak og heier fram vårt kjære lag. For vi vil se at Vålerenga vinner. Vålerenga, Vålerenga ære være mitt enga. Og alle drømmer vi har drømt, så det en som vi har gjemt. For alle vi ser gullet, ja fremme. Vi roper ut og tar et tak og heier fram vårt Oslo-lag. For vi vil se at Vålerenga vinner. Vålerenga, Vålerenga ære være Vålerenga. Vålerenga, Vålerenga ære være Vålerenga. Dette Klanens webradio. Live. Welcome to the show. Kanskje skru på lyden også, ja. Hjelper fort. Det igjen 18 sekunder av utvisningen til Tolle Klingseth, og vi spiller underhold 5 mot 4. Vi spilte 30 sekunder. Jeg vet ikke om Rune har fått på klokka si. Jo da. Tror det skal gå. Da var Tallak inne da. Det var på 30 sekunder. Ja, og vi I riddene både 5 mot 3 og 5 mot 4. Ja.
100% uttelling der altså. Åh, stort skudd! Fredriksis har faktisk på beina. Hassan som dumper den pucken. Vi har på Brede og Marius Johansen. Som vinner duellen i vann med Thomas Olsen. Fyrt ut på Oppøyen. Overtar Storhamar med Edvardsen. Rasmus Jul. Storhamar har også fått ny trener i år, Robert Nilsen. Ja. Så det avventende utvisning. Og hva gjør det nå? Tar dem for begge. Det bare Patrick Bernhjelm som får. Holder den fint inne. Vi har på vår første rekke nå. Med Kolsbabar Olsen, Tobias Lidstrøm og Rasmus Alhold. Så Moflag fint ute. Lindstrøm. Rett i skinnet. Reichenberg på visit også. Så kommer vi 3-2. Drar av en. Har 2-1. Og så det en dårlig passning. Brede holder inne. Spabar Olsen. Blokkert.
48 sekunder igjen da, av påverdøyet. Trygg. Kommer Storhammer ut med pucken. 18 sekunder igjen av utvisningen. Kommer vi, orker vi da? Ja, og ikke helt. Fredrik Cesar. Storhammer fullfall. Ja, ny og ventende utvisning. Vi har fått på sjette mann. Øvregård, som går og setter seg. Nære at de pådeler seg en ny igjen. Knutus blir tatt, og så det dårlig passning, blindpassning fra Timberg. Det 1.30 igjen av utvisningen. Vi overtatt. Kommer de faktisk på en sjanse. Flagg låsen. Forte som han har begynt, han skriver alt. Seks sekunder igjen da, og overtallet. Var Olsen. Gjør han fint. Se om vi klarer å sette en boks. Brede. Åh, det nært! Det nært! Der har... Der har... Er det Hestnes som står? Det Hestnes som står nå. Mister bøkken ut av stapphansken og holde oss clean. Og flaks med stolpensen her. Ja. Rett til snappen til Moflag.
Er det nesten at den trøkker gjennom hele veien av Martin Blaks et huset, og så er det en liten holding, men ingen minutter. Oppe igjen. Nei, Olsen da. Der oppe igjen. Åh! Det er nært for Filip Gusjonov. Klarer ikke å få det på mål da. Krempassning med... Rekepass. Ja. Hva er det? Gunnarsson får den fram til Thomas Olsen, som drar seg fri, men Vestman med. Ja, pen gutten. Så smeller det andre veien. Jonas Knudsen! Nei, greier ikke å score. Det blir en blokkering. Han har vært på blank tre eller fire ganger. Men selv om vi ikke skårer, så er det gøy å se at de oppspillene kommer. Ja, det er det. Og vi vet, vi har jo ingen... Ja, vi har jo faktisk nå Rasmus Alholm da. Ja. Så det er jo kanskje han som skulle fått i oppspillet. Ja, han debuterer jo i dag. Etter jeg hører så signerte han kontraktet i går, selv om enkelte blogger kanskje var litt tidlig ute der. Ja, Sjampo bekreftet overgangen på tirsdag på direkten. Pøkken trekkes til midtsona. Og det er nesten for Spar Olsen. Vi rydder unna alle Holm. Lindstrøm som setter den pucken rett i Gustafsson. Der er vel kanskje Storhamars første mulighet hittil i dag. Brede som må gå og sette seg. Og slashing nå. Da får vi trent litt på undertall igjen. Er vi riktig heldige, så har vi trent på 2 minutter. Ja.
Og den klarer akkurat å holde innan her, setter oss. Treffer ringen utenfor målet. Og vi får den ut av zona. Løkken Østli må ta med seg pucken tilbake. Slår de den inn da. Knudsen. Sånn, Knudsen og Gunnarsson som inne for å drippe dette her nå. Knudsen får kulla på den, og så Sætås der og... Ja, der får Gunnarsson slått den ut. Vi har langt nå. Ja, det 45 sekunder igjen av utvisningen til Bredesar. Ja, og så får vi en... Dropp i Storhammar zone. Jeg tror vi skal klare å rive av denne, Espen. Det gjenstår å se. Jeg må gjerne såre for min del. Vi, altså. Taper droppen, så det skjer ikke. Laget er fint fremme og gratulerer på et helt middelmådig skudd med snapphase. Det 10 sekunder igjen utvisningen. Det dropp i vår zone. Der hvor det fullt av med. Og så får ikke den ut. Det var nye venn Alon på plass. Og... Ble den godkjent? Den blir ikke godkjent. Parker pøkken i hvert altså. Men inn skulden. Ja. Det er lov å prøve seg da. Ja, det er lov å prøve seg. Da passer det vel kanskje å nevne at iskrigerne... Ja, nå begynner de igjen. Vi kan aldri se. Vi har en liten nyhet vi tar til vei. Larivé bak mål. Ja, så er det nesten så Spabar Olsen kommer igjen nå. Minutter igjen av midtparten og får det består den. Thank you.
Stormor igjen da. Åh, så sitter han. Kom ut en gang. Helt grei avslutning I lengte hjørne. Mo flaggen har ikke helt med. Nei. Han spiller nummer 27, han står vel ikke på vår liste. Som skårer. Newgard der altså. Det var en tripper vår som litt god. Nå da, Thomas Olsen! Og så sitter den! Thomas Olsen! Det blir ikke på hendene. Ah, det deilig å se Thomas Olsen sitter den. Så du passningen der, Espen? Ja da, det drømmepass. Var det Gunnarsson eller var det Alholm? Ja, det usikker. Jeg blir jo så gira når vi nærmer oss mål at da følger det bare gi opp. Igjen. Kunne få en tasje over der, men gjorde ikke det. Morning all again, for the Thomas Olsen. Passen Ja, Jonas Oppøyen og Morten Ask som... blir kreditert den. Fått litt mer tempo I kampen nå, det blir åpnere og mer gøy med. Reichenberg. Der Al. Her så følger ikke linnedommeren med. Det var jo både Ben og Colin innenfor. Cesar
Vi inne I det siste minuttet nå. Tida flyr når vi har det gøy. Åh, der skal du score, ja. Rygg. Kjempe på Sassalo. Ti sekunder igjen av perioden. Har fått en langt mer underholdende andre periode enn første periode. Folk har faktisk gått litt brøyter, og det har vært en sjanse foran begge mål. Bare. Fikk den av skuddsatsikken. Vålinga 9, Storhavn 5, tror jeg. Ja. Rom for forbedring, altså. Absolutt. Da tar vi og spiller litt grann musikk igjen, og vi tar en liten Lillebjørn Nilsen-låt. Lengst gått ned bak vestkanten et sted Og langs fjorden seiler natten sakte inn Den legger til ved havna Og stryker gaten langs Forkledd som en kjølig sønn av vind Min by, du ligger rastløs Selv om dagen din over For du vet at natten din blir aldri lang Blir aldri slukket Ingen klapper på din pute Men av meg skal du få en vuggesang God natt, kjære Oslo God natt, god natt God natt, kjære Oslo Sov godt I natt Skjønningsgategården en slik kvinne til entréen Og låser med en lenke satt I spenn I morgen den tyvene, da pensjonen her Tenker hun og går og ligger seg igjen På Drammensveien visler en drosje gjennom natten Og ved skøyen blir den peiet av et par Møtes de I kongens gate Lyser skiffergult Og ved vippetangene De to blitt dus Ved Egertorvet står et par Og snakker nok så stille Den grønne folkevogna Har de sett Så må de begge flytte seg For siste sinsentrikken Og Freia ure blinker kvart på ett God natt, kjære Oslo
godnatt, kjære Oslo. Sov godt I natt. Så feier bilen en landsleir opp og ned fra innre haven ned mot Grønlandstorget. Og lumpa stenger døra og sist gjesten går forbi en mann som sitter stille utenfor. Fra Vippetangen går en kvinne sagt ned mot børsen. Ved grevinns plass tar hun en sigarett og tenker på en by som mye mindre enn denne, og en bord som hun så gjerne skulle sett. God natt, kjære Oslo. God natt, god natt. God natt, kjære Oslo. Så godt I natt.
så glad I deg. Når jeg søker fred, rusler jeg dit ned, Vålinga, min venn. Minnet strømmer på, det hit jeg må, Vålinga, du min venn. Vålingata mitt er frelsaren min, stampen kaffe no Toresen. Reparerte sko til slite ben, jeg så glad I deg. Enga så glad I deg. Når jeg søker fred, rusler jeg dit ned, Vålinga, min venn. Minnet strømmer på, det hit jeg må, Vålinga, du min venn. Barndomsminner det mange av, sett med meg med trommer om pappa. Ingenting så vakre, Vålinga, jeg så glad I deg. Enga så som vakre Vålinga, jeg så glad I deg. Enga så glad I deg. Dette Klanens webradio. Live. Welcome to the show. Fra Jordal Amfi. Vi klare for den tredje perioden. Vålerenga leder 2-1. Mål av Philip Gørsson, assistert av Henrik Nordin. Så reduserte nummer 27 på forbønna, assistert av Joakim Jensen. Før Vålerenga gikk opp til 2-1 ved Thomas Olsen, assistert av Jonas Oppheim og Morten Ask. Ja, vi kan jo informere om at det blir mulig å se iskrigerne med fotball. Sko på beina 23. august på Hemingbanen. Heming fyller 100 år og har fått med seg Vålinga, som har spurt iskrigerne om de kan være med på en tur og spille en omgang. Og det
har vi fått til. Så da blir det Vålinga hockey og Vålinga fotball på Hemmingbanen 23. august I sjokkamp. Ja. Kan være verdt å få med seg. Baberg Olsen som kjemper. Timmer. Alholm I signeringa. Å, Stormar med periodens første skudd på mål. En rakkarrøkare. Fredrik Svar første rundvalpe. Bønner ut med den. Filip Gunnarsson I droppen. Klarer ikke å blokkere den hesten. Bøyen kommer ut med han. Prøver å legge den inn foran. Hestmann styrer den ut I rundvante. Så overtar... De urin-gula. Rundvante. Ikke det mest spennende hockeyen som spilles akkurat nå. Vi kommer på klart. I hvert fall.
Da kommer Brede inn. Da må vi få gjort noe nå. Så er det ikke før Mathias Trygg får en eventyrmulighet. De sto litt for still på skøytene. Skudd utenfor fra Martin Gran. Det er hyggelig å se at folk offrer seg treningskamp. Ja. Nordin som prøver å få den ut på Øksnes, men gikk ikke. Kommer opp igjen. Reichenberg, rett I snappen til Moflag. Veldig rolig nå. Det Møtt og Lyngseth som spiller til forsvar. Så kommer Spabar Olsen. Blir tatt av Løkken Østle. Alhorn, og den passningen går bak Spabar. Prøver Storhammer å sette på 6 spillere, men han tøkker likevel. Vi slår han ned. Løkken Østli da en til. Så blir det 2 minutter på Fredrik Kjesar. Ja, da skjedde det I hvert fall nå.
kampen her da på torsdag mot Sparta. Fullt mulig at vi styrer med den nå. Sparta spilte for øvrig treningskamp mot Stjernen for en baglig to siden og tappte den 3-2. Uten at det trenger å bety noen ting. Det alltid har vært om den kampen. Lar vi 70 sekunder igjen av Nertolle. Ta opp øyen. Da den via linjedommer og ut. 30 sekunder igjen og for Vålerenga I det Reisenberg bygger opp på nytt. Så får Delos den pucken. I nettet bak mål. Elleve sekunder igjen da. Ja, så kommer Fredrik Cesar. Den pucken får ikke pressa inn. Fin passning. Cesar igjen. Det var vel Spaberg Olsen som... Nei, det var faktisk Brede Cesar som prøvde å tvinge den inn. Så det femtallet. Joakim Jensen får Storhamar. Så får vi ikke pucken ut I første gang. Må prøve to ganger. Sette gren. Bernhjelm. Rønnhild som plukker. Så kan vi overta. Får den I hvert fall ut I midtsona. Spaberg Olsen. Ned I rundvante. Kan roa ned. Molin og Øksnes som bekkparet vårt nå. Hjul. Setteberg. Bra redning av Jørgen Moflag. Ja. Synes Moflag har stått veldig bra I dag. Ja. Det veldig betryggende I forhold til
hvis vi må bruke reservekeeper I serien. Thomas Olsen med sine mjuke håndledd. Det litt for mange urigule. Han fikk vel en kamp eller to I fjor, gjorde han det? Det det som skulle feil. Moflagg. Jeg lurer på om han fikk en periode. Ja. Det fint å se at vi godt skudd på keepersiden. Ja. Kommer trygg. Greit skudd forsøk. Brede bukker. Og den går rett I magen på keeper. Pucken fram. Med Gran. Snapper I pucken, mister den igjen. Vålerenga har jo I år en keepertrener på full tid. Skal ta seg av alle spillerne, alle keeperne I klubben. I det, Jon. Og nå kommer Det kanskje det som gjør at Moflagg har blitt så mye bedre. Det kan fort hende. André Lysenstøen jo ansatt for å utvikle keepera helt fra tidlig ungdom og opp til på A-laget. Det godt at klubben legger litt ressurser I sånne ting. Ja, det viktig. Så han kommer jo til å bo I Amfin. Ja, gjør det. Tim Mørk som fremme og forsøker. Fire minutter igjen. Vi leder 2-1. Ja. Smart passning. Mathias Rygg da, I droppen. En dropp han der, for øvrig, uten at det hjelper noe som helst. Avventende offside, Mathias Rygg tar med den pucken. Fredrik Cesar. Klarer å grave ut den pucken da, Cesar eller Trygg. Har Salo liggende og lurer bak der da. Pucken kommer ut akkurat når Salo blir en sving.
Jensen. Barnen til han som skåret første målet. Vålinga rydder unna fra en keeper. Ligger ei kølle bak målet til Moflag. Ja, det spaken til Moflag som ligger bak der. Nei, den har den i hånda. Nei da. Så nå, hvis... Ja, han står med vanlig kølle. Han står med vanlig kølle. Ja. Se momenter på Jordal Amfi. Jeg synes det nesten, jeg synes det dårlig at når vi spiller ut der at ingen bak mål og henter spaken til for Moflag. Nå får vi den ut, da må noen gi han spaken da. Har ikke spillere oppdaget at Moflag står uten spak? Der får vi vippa den ut. Moflag forlater buret. Storhamar ser ikke at det åpent. Har han fått spaken sin tilbake, Jørgen Moflag? Dagens høyeste. Ja, vi har kølle opp I taket. Storhamar om timeout. Har vel ikke lyst til å reise hjem så fort da, trives I Oslo. Ser ut til at Storhamar har tatt ut keeper. Hva skjedde her nå? Så spør jeg at Vålinga snart går opp til 3. Ja, så det som jeg har fått et heng her. Storhamar fortsetter med 6 mann ute. Vinner droppen, så det ikke noe stress. Kunne blitt 3-1. Kampen over, vi vinner 2-1. Veldig, veldig deilig å få denne seieren nå.
ska vi vara sex ja Vålinga hade 10 sorger Storhamar med 6 då ska vi vara såpass bra att vi körer dagens vift det kan vi gott göra för mig så handlar det om Knutsen Holm eller Mofag ja Jeg ikke enig I det. Jeg synes Moflag sto veldig godt I dag. Jeg synes han kan få bestemannspremien. Ja, selger vi da. Ja, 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 det ikke verste måten å tilbringe en... Fredag på dette her, midt I august. Nei, 1059 tilskuere I Jordal Amfi. Ja, habilt oppmøte. Habilt oppmøte. Klans Webedo tilbake med sending. Søndag. Da det Vålerenga 2 mot Lysekoster I Post-Nordligan fra Valhall. Den kampen starter I 1500. Da neste hockeykamp det på torsdag Vi skal se om vi skal streame den også Det ikke tatt noen avgjørelse på det enda Moflag underholder Vålerenga-supporterne med kolbøtte Yes, da takker vi for oss vi Og så... Høres vi igjen. Du glemte å si ja.